Hei og folkens, og venten at du velkommen tilbake til et ny video til et nytt spill. Et spill som sier, vil jeg hate dette spillet her. Spillet heter I Hate This Game. Veldig sånn 80-bit musikk som du har. Jeg elsker at det så langt. At det sånn veldig sånn puzzle-bit, enkelt opplegg. Som du ser her nå på skjermen her selvfølgelig. Jeg kan også selvfølgelig, det jeg liker med et spill her, du kan fargelegge slik du har lyst selv hvis du gjør det. Men jeg synes at jeg skal ha det sånn. Jeg liker at det veldig godt sånn som jeg satt opp her nå. Just start to finish level. Ok, vi bare hopper over. Det gikk fint. Walls keep secrets. Ok, sånn altså. Det er hulerom her. Alright, det gikk også greit. Move something. Hva skal jeg move da? Move something. Åh, det er dørene jeg skal flytte. Something er dørene. Ha, genialt. Og hva er dette for noe? Men det virker jo sånn at jeg fikk jo tall på skjermen her, va? Så disse her blokkene her er tallene jeg skal ha dem på. For å kunne åpne opp denne døren her, men hvordan gjelder dager? Seks. Fem. Seks, seks, fem, seks. Det er jo sånn at jeg også kan bruke musen da. Åh, vet du, jeg skal trykke på dem. Der, ja. Gjelder å komme seg over og ikke falle ned. Operator. Dette er sånne elektroniske ting. Som man slår på. Jeg vet ikke om jeg har... du kan se musen på skjermen. Jeg tror ikke vi kan det. Nå slår jeg den av, så jeg må ha muligens strøm helt bort til enden. Jeg tror det er sånn å forstå. Det er et annet triks med dette. Men de hadde døren åpen. What? Ok, jeg har vist løst den allerede. Draw. Åh, jeg drar sånn, ja. Det skal jeg bruke musen til å tegne her. Genialt. Jeg lager trapper med musen der nå. Dette jeg vet, det er genialt. Only you can left this room. Så det bare en som kan gå ut av rommet. Men han, det virker som det har noe med denne her, ja. Sånn jeg skal gjøre den. Ja. Wow, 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 løp! Au! Haha, da er jeg bare død, så var jeg død. Jeg kan flytte på disse blokkene her. Vent litt. Hvis jeg står på den blokken, kan jeg flytte på meg selv? Nei, det kan jeg ikke. Ui! Det var ganske greit. Try again. Dette er jo en reset. Er det den jeg skal trykke på? Ja, det var faktisk det. Tommel opp, tommel opp, tommel ned. Tommel opp, tommel ned, tommel opp. Det var så enkelt. Genialt. Rip. Ok, nå er det opp, ned, brett. Jeg kan stå på han, ja, det kan jeg. Nei, jeg tror ikke det hjelper. Eller? Jeg kan ikke flytte på den. Når du står lenge nok, ja, så kommer denne spørsmåltegnet. Det hjelper kanskje lite. Don't die just like that. Oh. Sånn. Jeg måtte resette litt i denne. Ja, ja. 2,5D. Hva vil det si? Wow, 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 hva var det der? Er det noe nede her? Ja. Extra vision. Wow. Dette var wow. Haha, vittig. Når du står på det selv, så kommer det selv lydene. Den, og den er samme. Men det er ikke denne. Sånn, kanskje? Eller omvendt? Ja, det er omvendt. Det var gøy, det var gøy. Dobbel. Kan jeg dobbelhoppe? Dobbelhoppe? Er det vel å si? Du kan hoppe. Ja! Edges. Jeg kan endre på tallene her. Hvor mange kanter er det her? 1, 2, 3, 4, 5.
5. Og den er 1. 5. Og den er 4. Ja, det var det. Herlig. Det er, jeg elsker dette spillet. Jeg elsker det så langt. Hvorfor skal jeg kalle dette spillet? Det er selvfølgelig enkelt i brett, så er det liksom veldig forvirrende. Ok, det har noe med disse her å gjøre. Tallene. Jeg kan flytte 1 og 2, det er det eneste jeg kan gjøre. Kan det være... Tallene? Ja. Wow, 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 wow. Ok. Her gjelder det ikke å stå i veien. Var det sånn? Ja. Kan jeg flytte de her så det ikke blir i veien? Sånn. Hvor er jeg nå? Ja. Jeg må dra med musen. Ok, jeg blir litt sånn snått nervøs når jeg skal dra kanen her nå. Ok. Hvil litt grann her. Ok. Den var litt sånn jinxy. Kom an. Ikke noe rykk her nå. Heycraft? Jeg kan ikke... Kan jeg lage blokker? Wow! Høyre... Jeg ser. Jeg måtte høyreklikke for å gjøre på den sånn. Jeg ikke så det med en gang. Venstre knappen var jo selvfølgelig... Garantet blokkene høyreklikker, la de på plass igjen. Ok, skal jeg... Det er bare de blokkene som er inne i midten her, kan jeg trykke på. Men jeg kan ikke flytte på dem. Hvordan i alle fall skal jeg få de vekk der, slik at jeg kommer over til døren? Meg? Jeg... Kan jeg stå på? Det kan jeg. Men hvordan i alle fall skal jeg komme igjennom da? Wow, nå ble jeg helt trippy her. Er det usynlige blokker, eller? Nei, det er det ikke. Ok. Det gikk. Den her kjente jeg heller ikke så godt. Jeg klarte den i alle fall, for å få en kjent måte. I hate this game.net. Give me the code.html. Vent litt, ikke si at koden er på den nettsiden. Du ser på koden her på den nettsiden som det er vist på skjermen. Det er sprøtt altså. 2, 3, 10, 6 igjen. Dette med koden er gjeld... Ok. Hva er det beste du skal stå her når jeg holder med den skrivende koden her? Sånn. Create. Det er jo så mange flere brett altså. Men jeg skal ta avsluttet her. Hvis du har lyst til å se meg... lage flere videoer fra spillet som du stier fra, for det virker veldig gøy. Jeg elsker det spillet, men jeg vet ikke om det er noe passer på noe flere videoer fra spillet, men hvis du har lyst til å se mer fra spillet som du stier fra, så vet jeg det. Så hvis du er nytt kanal, så må du i hvert fall abonnere. Det er noe man kommer til å trykke på tommel opp, det satt noe som pris på, så inntil neste gang, folkens, så snakkes med da. Hei, ho! Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world and all day. Inside and outside.